Velkommen til gudstjeneste fra Misjonskirken på Jæren. Jeg er virkelig begeistra for at vi får til en gudstjeneste i en tid som dette. Vi har flotte medarbeidere som gjør en fantastisk jobb, og som gjør disse gudstjenestene mulig. For oss som vanligvis taler i Misjonskirken, er dette et nytt format. Men det føles naturlig å gjøre noe annerledes enn det vi vanligvis gjør. Vi mennesker, vi er omstillingsdyktige. Vi tilpasser oss ulike tider, og det gjør vi også i Misjonskirka. Vi starter i dag en ny taleserie som vi har kalt I en tid som dette. Jeg som taler denne søndagen, heter Torleif og Jeg er en av pastorene i Misjonskirka Bryne. NRK meldte den 9. april i år følgende. Informasjon som NRK har fått innsyn i fra telekonsernene Telia og Telenor, er tydelig. Svært mange nordmenn har reist hjem fra utlandet. Torsdag 12.3 hadde Telia og Telenor til sammen 234.000 kunder med norsk SIM-kort som var i utlandet. Torsdag 26.3 var tallet nede i 105.000. På bakgrunn av disse tallene vet vi at det totalt returnerte minst 129 000 mennesker tilbake til Norge i løpet av de to første ukene av koronapandemien. Norske myndigheter la til rette for at folk skulle kunne komme hjem. Og det har de gjort i flere uker etter at pandemien brøt ut. Flyselskapene har fulgt opp og gjort det hele mulig. Man ønsker at folk skal komme hjem for å få et godt helsetilbud. For å unngå videre smitte, og for at folk skal ha muligheten til å være sammen med sine nære og kjære. Noen har nok vært skuffa over å miste en velfortjent ferie i utlandet. Andre har kommet tidligere hjem fra vinteropphold i varmere strøk. Det som likevel går igjen, er at det er godt å komme hjem. Det er spesielt godt å komme hjem fra stedet der hvor pandemien har hatt større utbrudd enn hjemme hos oss. Vi har fått en viss kontroll som gjør at helsevesenet fungerer godt i denne tida, i motsetning til i mange land som har hatt ekstreme utfordringer i denne tida. Blir du eksponert for koronasmitte hjemme i Norge, så vil du få den helsehjelpa som du trenger. Har du andre sykdommer, så vil du også få, kunne få behandling av det norske helsevesenet. Det er kapasitet nok det er godt å være hjemme. Det er godt å være i Norge. Samtidig er det vondt å tenke på alle de som ikke har det samme gode tilbudet som vi har. Eller som har det samme gode helsesystemet som oss. Mange av de landene som vi driver misjon og bistand i, har ikke det samme gode helsetilbudet som vi har. Det er derfor viktig at vi opprettholder givertjeneste Sånn at vi kan bidra med god hjelp og støtte der hvor vi er engasjert. Takk for at du er fortsatt med og gir til vårt arbeid og til andre frivillige organisasjoner. Din støtte gjør det mulig for oss å hjelpe mennesker i nød. Ikke bare har man bedt nordmenn i utlandet om å komme hjem til Norge. Men man har også bedt nordmenn som kan gjøre jobben sin hjemmefra, om å Opprette et hjemmekontor. Er du ute, så pass på å holde avstand til andre. Men hold deg gjerne hjemme så mye som du kan. I løpet av de siste ukene har jeg hatt utallige møter. På telefon, på Messenger, på Zoom, Mets, Teams. Jeg har møtt mennesker på trappa, jeg har møtt mennesker på terrassen. Jeg har møtt mennesker med god avstand og trygg avstand. og det som går igjen, er at folk er glade for å være hjemme. De uttrykker at det er godt, og de er takknemlige for at ting går så godt som det det gjør. Å være hjemme er på mange måter en trygghet. Vi kan i hjemmet kjenne på trygghet, og vi kan skape trygghet for oss sjøl og våre nærmeste. I dagens tekst møter vi en mann som etter hvert bestemmer seg for å søke tryggheten og det gode hjemmet. Teksten er henta fra Lukasevangeliet, kapittel 15, og versene 11-24. Vi skal starte med begynnelsen av teksten og begynne å lese versene 11-16, som beskriver den opprinnelige situasjonen for mannen og hvordan det hele utvikla seg. Jesus sa, en mann hadde to sønner. Den yngste sa til faren, far, gi meg den delen av formuen som faller på meg. Han skifta da sin eiendom mellom de. Og ikke mange dager etter solgte den yngste sønnen alt sitt og dro til et land langt borte. Der sløste han bort formuen sin i et vilt liv. Men da han hadde satt alt over styr, kom det en svær hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han og søkte tilhold hos en av innbyggerne der i landet, og mannen sendte ham ut på markene sine for å passe grisene. Han ønska bare å få mette seg med de belgfruktene som grisene åt. Og ingen ga ham noe. Denne mannen kom fra et forholdsvis rikt og godt hjem. De hadde alltid det de trengte der hjemme. Far er raus. Og han tillatte sønnen å få arven sin lenge før han hadde sin rett til å få den. Sønnen dro av sted til utlandet. Han forbrukte formuen sin på det livet han valgte, og han valgte et vilt liv, står det. Til slutt gikk han tom for penger. Og ikke nok med det, det kom hungersnød i landet der han bodde, og han begynte å lide nød. Han hadde ikke et sted å bo, ikke mat å spise. Og lønna som grisepasser den gav han ikke nok til å leve av. Det endte med, opp med at han eh, delte matfat sammen med grisene han passa. Ingen hadde medlidenhet med han, så de gav han noe mat. Han var totalt overlatt til seg sjøl. Det var ikke noe Nav, det var ikke noe helsevesen der. Og situasjonen den var vanskelig. På mange måter har vi det godt i Norge, men ikke alle har det likevel like godt. Og mange er også ramma av arbeidsløshet og vanskeligheter i disse dager. Er du blant de, så skal du vite at jeg har den største med lidenhet med deg. Jeg skal ikke presentere noen spesifikk situasjon. Men kanskje har du en gang hatt en bedre situasjon enn det du nå har. Savnet det du hadde, det er der. Tomrom eller situasjonen gjør at du kjenner at du har det vanskelig. Historien til denne mannen gikk videre, og vi skal lese videre fra vers 17 til 19. Da kom han til seg sjøl og sa.: Hvor mange leiekarer hjemme hos min far har ikke mat i overflod mens jeg går her og sulte i hjel. Jeg vil bryte opp og gå til min far og si:" Far, jeg har synda mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din, men la meg få være som en av leiekarene dine. Noen ganger trenger vi mennesker å komme til oss sjøl. Vi trenger å finne ut hva som er situasjonen vår. Vi trenger å vite hva som er alternativet. Vi trenger rett og slett å nyorientere oss etter at noe har skjedd eller er inntruffet i livene våre. Det er faktisk sunt å komme til seg sjøl. Vi fortsetter i teksten vår og leser versene 20-22. Dermed brøt han opp og dro hjem til faren. Da han ennå var langt borte, fikk faren se ham, og han fikk inderlig medfølelse med ham. Han løp sønnen i møte, kasta seg om halsen på ham og kyssa ham. Sønnen sa, 'Far, jeg har synda mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din.' Men faren sa til tjenerne sine, 'Skynd dere. Finn fram de fineste klærne og ta de på ham. Gi ham ring på fingeren og sko på føttene.' Da han kom til seg sjøl, fatta han en bestemmelse. Og en bestemmelse, det er viktig. Noen ganger oppdager vi at vi tok feil, og vi skjønner på hvilket punkt vi tok feil. på. Da er det viktig å vende tilbake til dette punktet for å gjøre noe med veivalget. Vi kan be om tilgivelse for de feilene som vi har gjort, og gjøre opp for de med mennesker som vi har såra. Vi kan komme til rette med eget liv, og det kan danne grunnlaget for en bedre framtid. Jesus talte i lignelse. Dvs. Si at han fortalte historier som kunne hjelpe til for å presentere det budskapet han ønska å fortelle til mennesket. Når vi bruker lignelse eller bilde, kan det når vi gjenforteller de har sine svakheter. Jesus visste hvem han snakka med, og han visste hvordan han skulle nå inn til de, og nå inn til hjertene deres. Når jeg gjenforteller en av Jesu lignelser, kan det være sånn at du ikke har noe gode minner fra hjemmet ditt. At faren din kanskje ikke var noen god far. Likevel, denne pappaen er den beste pappaen du kan tenke deg. Han gjør alt det beste han kan for de to barna sine. Og han er en god pappa å vende tilbake til. Hadde du vendt hjem til ham, ville du fått den beste mottakelsen du kan tenke deg. Denne sønnen fikk fine klær, i motsetning til de som lukta fælt, av griser og gjerne var fillete. Han var uten sko på føttene da han hadde gått hjem fra et land langt borte. Skoene var utslitt. Og beina, de var ganske fulle av sår, kan du tenke deg. Tenk deg å få for fotpleie og behagelige sko på føttene. Ringen på fingeren gjorde at han fikk tilbake familietilhørigheten. Ringen som fortalte at han var sønn i hjemmet, i huset. Og han hadde alle rettigheter, rettigheter som ikke var alle forunt. Til slutt leser vi vers 23 -24 i vers 23-24 i Lukasevangeliet kapittel 15. Hent gjøkalven og slakt den. Så vil vi spise og holde fest, for denne sønnen min var død og er blitt levende. Han var kommet bort og er funnet det igjen. Og så begynte festen og gleden. Jeg digger denne faren. Han har evnen til å fokusere på det som nå er, mer enn det som skjedde en gang. Det som skjedde forut. Våre foreldre og oss sjøl har en evne og en tendens til å huske det som gikk galt og fokusere veldig sterkt på dette. Denne historien er om Gud, vår himmelske far. Vår himmelske far, som har denne evnen som få eller ingen andre fedre har, å fokusere på nåtida og legge bort alt det onde. Han forholder seg ikke lenger til det. Det er tilgitt, det er glemt. Du er vi kan huske det. Men vår himmelske far har glemt det. Det er nåde. Og det er så stort at jeg nesten ikke kan fatte det. Derfor blir det også en gedigen fest. Det er en fest uten undertone av dårlige historier. Og du som kjenner historien, vet at denne historien har en fortsettelse. Og det er om broren som husker alle de dårlige historiene. Men far, han har glemt dem, og han er klar for å holde fest. Vår himmelske Far er klar for å holde din fest. Han er klar for å glemme alt det gale som du har gjort. Han er klar for å tilgi deg, og han har allerede sendt Jesus til jord for å dø for dine synder, slik at du virkelig kan bli fri fra det gale som du har gjort. Han har gjort alt for å tilgi deg. Det er allerede gjennomført. Det ble gjennomført i det at Jesus ropte ut på korset. Det er fullbrakt. Det er ferdig. Det er gjort! Fra Guds side er alt i orden. Men du må ta det imot, slik at det kan bli din fest og frihet i ditt liv. Kom hjem, du bortkomne barn. Kom hjem. Kanskje kjenner du deg sånn midt i mørket. En som er kommet bort. Vet du, du hører med. Du hører med i Guds rike, og Gud, vår himmelske Far, har sendt Jesus for å møte deg. La oss lytte til sangen midt i mørket.